pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens, kunstig intelligens i undervisning og skole. Jeg heter Magnus Nord, og sammen med meg har jeg med meg min medprogramleder, Olin Lundesen, hei. Og i dag så vi så heldige at vi har med oss professor Solve Sæbø fra NMBU. Hei, Solve. Hei, hei, Magnus og Odin. For deg, de som ikke kjenner deg, Solve, kan ikke du fortelle litt kort om deg selv? Ja, jeg professor i statistikk på NMBU, altså Norges miljø- og biovitenskapelig universitet på Ås, litt sør for Oslo. Tidligere Norges landbrukshøyskole, som kanskje noen kjenner litt bedre til. Her har jeg jobbet i noen år som statistiker med veldig mye spennende anvendelser av statistikk. Og statistikk er faktisk et veldig spennende fag som kan brukes til veldig mange ting. Som jeg pleier å si til studentene mine, så handler statistikk egentlig om å finne informasjon i variasjon. Det mitt mantra når jeg har introkurs i statistikk. Og det et spennende område. Så underviser, forsker og har sitt. Du har skrevet en spennende artikkel som vi skal diskutere i dagens episode, som du har kalt On the Stochastic of Human and Artificial Creativity. Den skal vi komme tilbake til et øyeblikk, men du har skrevet denne artikkelen sammen med en medforfatter som heter Helge Brovold. Hvem han? Helge, han en god venn og samarbeidspartner for meg gjennom mange år. Han doktor psykolog, altså han psykolog med doktorgrad i psykologi fra NTNU. Og vi har samarbeidet i godt og vel 10 år, mest for å forske på hvem det vi underviser. Altså, hva slags studenter har vi foran oss i salen når vi underviser, og hvordan kan vi legge til rette for undervisning og variere undervisningen på en sånn måte i et litt vanskelig fag som mitt fag, som statistikk oppleves av, slik at flest mulig får mest mulig ut av undervisning. Og det har vi vært interessert i en god stund, og da har vi uunngåelig også interessert oss i hva som skjer inni hodene til folk, det vi kaller for metakognisjon på litt vanskelig, men det handler altså om tenkning om tenkning. Hvordan tenker vi? Hvordan lærer studentene best? Og der har vi, vi har også skrevet noen artikler om det, men det skal vi ikke snakke om i dag, men det også litt bakgrunn for det arbeidet som egentlig vi skal snakke om i dag. Lærere i norsk skole jo veldig opptatt av kunstig intelligens, mens forskerne på kunstig intelligens, de føler jeg mest snakker om dagen, om generell kunstig intelligens. Dere starter, i dagsbildet så det mye diskusjon og rykte rundt dette her, når og om vi noen gang kommer til å nå generell kunstig intelligens, eller AGI, Artificial General Intelligence på engelsk. Lederen for OpenAI, Sam Altman, har jo satt fyr på dette her med uttalelser om at det kanskje ikke så langt fram i tid, mens andre forskere sier at vi 2030 år, kanskje aldri at vi når dette nivået, at kunstig intelligens skal være i nærheten av oss mennesker. Men dere starter opp artikkelen og argumenterer for at det ikke nok et solid nok grunnlag til å finne en enighet om hva generell kunstig intelligens Solve. Kan ikke du fortelle litt om artikkelen aller først? Ja, artikkelen heter jo, som du sa i stad, On the Stochastics of Human and Artificial Intelligence, altså om stokastiteten til menneskelig og kunstig intelligens. Og stokastisitet kanskje et ord som ikke så mange kjenner til, men det handler egentlig om tilfeldige prosesser, altså det som tilsynelatende ser ut som tilfeldige prosesser. Og med prosesser så mener vi altså ting som observeres gjerne over tid eller rom, og som følger statistiske eller sannsynlighetsmessige lovmessigheter, kan du si. Og vi, i denne sammenhengen så tenker vi at tenkning i seg selv, altså hvordan tankene går fra en tanke til en annen,
en slags sånn tilfeldig prosess. Ikke helt tilfeldig, men følger antageligvis noen lover eller statistiske sannsynligheter. Slik at noen tanker følger etter hverandre i en mer sannsynlig rekkefølge enn andre tanker. Og det tenker jeg alle kjenner seg litt igjen i. At tenker vi på en ting, så har vi ofte en tendens til å tenke på noe annet etterpå. Så vi har vår tankemantra, kan du si, som en slags, det vi kan kalle en stokastisk prosess. Da. Så i denne artikkelen, som vi innleder med, så jeg jo en statistiker. Og jeg veldig interessert i å forstå verden ut fra min statistiske bakgrunn. Og forstå fenomener gjennom statistiske briller, kan du si. Så denne artikkelen bygger egentlig på at jeg prøver sammen med Helge, som er psykolog, da, å forstå både tenkning, men også kreativitet gjennom statistiske redskaper, da, kan du si, verktøy. Hvor dere går inn på her, kreativiteten det essensielle i artikkelen der dere prøver å definere om vi når dette nivået av generell kunstig intelligens med å se på hva kreativitet, og da starter det vel opp med å se på og definere hva menneskelig kreativitet Ja, som du sa i sted, så jo dette med artificial general intelligence, som mange nå diskuterer, om vi på randen av å se det eller ei. Problemet jo at vi har jo ikke noe, egentlig noe felles forståelse av hva AGI Så før vi kanskje diskuterer om vi når AGI, så må vi bli enige om hva AGI Altså, og da det jo naturlig, sånn som vi gjør i den artikkelen her, å begynne med hva menneskelig intelligens? Noen snakker også parallelt med AGI, som Human Level Intelligence, da. Som en annen måte å se på det, altså intelligens på et menneskelig nivå, og hva det som karakteriserer da menneskelig intelligens? Vi må kanskje begynne der, og betrakte det som generell intelligens. Og selv for intelligens så finnes det jo mange definisjoner, men der det kanskje litt mer enighet om hva intelligens og hvis vi ser på noen definisjoner av det, så inngår det jo ulike komponenter i på en måte intelligensbegrepet. Og her det vi griper tak i den komponenten som går på kreativitet. Skal en maskin nå menneskelig nivå i intelligens, så må den per definisjon da også nå menneskelig nivå i kreativitet. Og det på en måte utgangspunktet vårt i denne artikkelen. Før vi da dykker inn i hva menneskelig kreativitet, og som sagt, vi prøver da å bruke en statistisk, psykologisk inngang til å forstå det, og når vi har etablert på den forståelse av hvordan kan vi beskrive menneskelig kreativitet, så ser vi på noe av den moderne AI-en som vi møter i dag, altså noe av det mest fremtredende eksemplene innen AI, som tekstgeneratorer, bildegeneratorer, som mange har kjent med. Og så prøver vi å se, oppfyller de her kravene som, eller beskrivelsen av menneskelig kreativitet. Så det egentlig det artikkelen vår går ut på i det store hele da. Ja, så konkluderer vi jo med da, jeg vet ikke om vi skal si det med en gang, men hvis de finner vel ut at det en lite stykke igjen til maskinene så kreative som mennesker og da ligger det vel litt under at mitt syn på AGI at vi et stykke unna. Jeg har jo, bare for å være enig med deg, sånn i utgangspunktet også før jeg leste artikkelen i går kveld, så er det jo litt det at jeg tenderer jo til å være enige med for så de forskerne som sier at AGI på en måte, vi vet jo ikke helt hvordan vi teoretisk skal lage disse AI-modellene. Men så jeg vet jo at Sam Altman, han mener jo egentlig at hans definisjon vel knyttet til at hvis du kan lage en AI som kan utføre et sett med oppgaver som mennesker gjør på jobb, så kan du definere det som AGI.
Og det passer jo veldig fint inn i definisjonen på ChatGPT 4 eller eventuelt 5. Mens han velger Jan LeCun til Meta. AI har jo forstått en helt annen forståelse av at de må kunne bygge opp sin egen verdensmodell uten at vi nødvendigvis passer på de og kunne forholde seg til den som dere vil nevne mot slutten av artiklen også. Mm. Og det er jo to veldig forskjellige syn på hvordan du nærmer deg denne forståelsen. Og jeg satt jo og leste, jeg kjenner jo for så vidt, jeg har jo ikke lest feltet sånn sett før, altså i forhold til så grunnig som dere går inn i det, men jeg har jo for så vidt hengt meg opp i John Cleese, som jo har noen forelesninger om kreativitet i forbindelse med den jobben jo som for så vidt han gjør. Og han har jo veldig sånn grovt sett litt det som dere skriver også, altså kreativitet er en sånn todelt prosess. Det handler liksom om et sted der du må sette deg i et modus der du på en måte leker med alle tanker som på en måte ramler inn i hodet. Du må være åpen for at alle mulige veier som en tanke tar er helt ok. Og det er på en måte litt triks at du må gi deg selv lov til denne stokastiteten, altså at du må la tanken hoppe, og at det er selvfølgelig da å være mest mulig fri i forhold til en del av biases og litt sånne ting, og måten du bryter disse på, vil liksom være en del av denne kreativiteten. Men når den delen er ferdig, så kommer vel det, hvis jeg leste artiklen riktig, liksom et sånn nivå 2, der alt dette må på en måte testes opp, om det er, i anførselstegn, nyttig, bidrar det til noe positivt. Altså du må forstå det du har tenkt i prosess 1. Og det er selvfølgelig da for John Cleese og de som jobber med kreativitet, så handler det på en måte om å luge vekk det som ikke fungerer, det som ikke er bra, men det som på en måte blir bra når du på en måte får koblet på en form for vurdering som ikke er kreativiteten i det. Men bearbeidelsen av det kreative arbeidet etterpå. Og da er vel det dere sier at det, og som jeg pleier å si når vi har kurs om AI, AI er jo ikke i stand til å forstå det som man har produsert selv. Altså en tekstgenerator vil ikke forstå innholdet i teksten sånn som vi forstår det, og vil dermed ikke kunne vurdere om dette er et godt svar i en førselstegn. Og en kreativ prosess, og en billedmodell vil jo egentlig ikke skjønne om det bildet en selv har lagt stemmer med ledeteksten som var utgangspunktet. Og dermed ikke kunne avgjøre om det er kreativt, og da trenger du på en måte menneske utenfor som en aktør som kan si, ja, denne teksten var en god anførselstegn kreativ tekst, eller dette bildet ble et bra bilde. Og at den, hele denne evnen til den vurderingen av planleggingen mangler jo enda i de KI-modellene som vel vi lever med i dag. Er det en sånn passerett forståelse? Ja, en veldig fin oppsummering av artiklen, Odin. Og helt i tråd med det vi har skrevet her, og også i tråd med som John Cleese og andre som uttaler seg om kreativitet og hva egentlig er kreativitet, det er en ganske bred enighet om at det er en slags totrinnsprosess som du beskriver nå, med en slags åpen fase, eller en divergerende fase, som vi av og til sier, hvor alt er lov. Du øver å tenke utenfor boksen, som vi sier, og så kaster opp mange nye ting, nye tanker. Men så er det ikke alt som er nytt som er nyttig, som da vi må avgjøre i prosess del nummer 2, og da kommer evalueringsfasen typisk inn, hvor man da skal evaluere, og da trenger man en slags forståelse av hvordan verden fungerer. Hva er det som er normalt? Hva er det som er akseptabelt? Hva er nyttig? Og da filtrere bort det som var nytt, men unyttig, kan man si da. Så det er helt essensielt, og som du nevnte, Jan LeCun i stad, og flere andre som mener at dagens kunstintelligens, den mangler jo denne da verdensmodellen, en slags intern forståelse av hvordan verden egentlig fungerer, altså hvordan er årsak-virkningsforhold, for eksempel. Dagens AI er ikke noe god på det. Den er god til å finne det vi kaller korrelasjoner i statistikk, altså
sangvariasjon, eller det som ting som ser ut til å henge sammen, men han ikke så veldig god på å finne årsak-virkningsforhold. Så den mangler en slags, det vi kaller en topp-ned slags modell for å forstå og tolke det som er nytt. For det ikke alt som er nytt. Jeg bare tenk på en... I gamle dager, når vi skrudde på en TV, så kunne den stå og flimre med litt sånn snø. Det ser man ikke lenger i dag, men det er alt som du ser på skjermen er nytt, men det er fullstendig unyttig. Så variasjon kan, må være også mulig å evaluere om det er nyttig. Og der skriver vi i denne artikkelen at vi trenger en bias-struktur eller en referanseramme som vi har øvd oss opp som mennesker gjennom hele livet for å vurdere om noe nytt er nyttigere enn den forstand. Og et poeng som vi da drar fram i denne artikken er at vi som mennesker har en evne til å endre vår verdensmodell kontinuerlig, slik at vi er stand til å i stor grad vurdere ganske ville nye ideer, da, om de er nyttige eller ikke. Mens en AI er litt låst innenfor den, det rommet, kan du si, som den er trent innenfor. Så på en måte så kan vi si at kunstig intelligens er i stand til å komme opp med nye gode forslag innenfor boksen, men mennesker, vi er også i stand til å komme med gode forslag utenfor boksen. Ja. Det er kanskje en slags liten oppsummering som vi kan si på den måten da. Ja, og det stemmer jo for sånn som jeg tenker vel at mange også bruker kunstig intelligens, og i den grad de opplever han som kreativ, i den forstand, han flink til å komme med forslag innenfor det på en måte han som du sier, trent på. Så du kan på en måte si, jeg gir deg en ledetekst, du kommer opp med varianter og forslag til denne ledeteksten, men så er det jo egentlig da, vi mennesker som kobler oss på, er prosess nummer to, i den forstand at vi vurderer, jeg likte det bildet, eller jeg likte det tekstforslaget, eller den ideen du, eller det du skrev der, det ga meg en god idé som jeg kan jobbe videre med. Men da er det jo med mennesker som blir, som du sier, den evalueringsprosessen og ikke AI-en. AI-en blir bare en slags støttehjul til prosess nummer en som kan på en måte, hvis jeg er litt trøtt i rådet, komme opp med noen gode forslag til meg på veien i alle fall. Ja, det kan være et veldig godt verktøy i en kreativ prosess. Men bare til en viss grad også, fordi i den artikken her så bruker vi også en inndeling av kreativitet som blant annet David Eagleman, en psykolog i Stanford, sammen med en musiker som heter Brandt, foreslo, hvor de fant ut å undersøke mange kreative, kan man si, artefakter eller produkter, at de fleste kunne deles inn i en av tre kategorier. Og den første var bending, hvor man måtte vri litt på noe, kan du si. Noe som allerede er ansett som kreativt. Og hvis vi vrir litt på det, så er det kanskje også litt kreativt. Og så har du en kategori nummer to, som er blending, hvor vi henter inspirasjon eller ideer fra litt ulike områder og setter det sammen til noe nytt, som også kan bli kreativt. Og så har du tredje kategorien som er breaking, og det handler om en mer fundamental brudd med en slags forståelse som man har hatt fra før. Har man bygget mentalt, kan vi tenke at man bygger egentlig en ny struktur eller en ny del av verdensmodellen vår for å kunne forstå dette nye i en ny kontekst. Så breaking er på en måte en slags mest avanserte, kan du si, formen for kreativitet. Og ja, dagens kunstig intelligens, den vurderer vi til å være ganske god til å komme med forslag av typen bending, og dels blending, men innenfor det rommet som den er trent innenfor, altså gitt de dataene som den er trent på, og de dataene reflekterer jo på en måte den menneskelige kreativiteten som ligger bak de treningsdataene som de er trent på.
Mens når det gjelder breaking, som handler egentlig om å bryte utenfor dette rommet som den trent på, der AI, eller kunstig intelligens, per dag etter vårt skjønn, ikke noe god til å foreslå noe nytt. Den liker seg best innenfor det rommet hvor den godt trent, og den greier ikke å bryte ut av dette rommet. Nei, og jeg tenker også kanskje jeg har nesten lyst til å utfordre også den blending-biten i det, fordi at en kunst, altså hvis man tar språkmodeller, altså de vil jo ikke skrive om en leksikalsk artikkel til en nyhetsartikkel uten at jeg ber de om det. Det er jo jeg som må på en måte stå for ideen om at nå vil jeg ha denne teksten til å bli en sånn type tekst. Og når da på en måte KI-en får den beskjeden, så vil han jo for så vidt være i stand til å gjøre det utifra på en relativt god og kanskje original måte, men grunnideen er jo ikke KI-en sin i den forstand. Den vil på en måte bare kunne utføre ideen min. Mens den variasjonsdelen, altså bending, der vil han jo på en måte alt dette går fri, altså hva temperaturtekstmodellen er satt til, der vil han jo til en viss grad på en måte bøye ting. Men han vil jo ikke gjøre om en tekst til en helt annen type tekst uten at jeg ber om det. Nei, det helt enig med deg faktisk, at det er kvaliteten på det disse tekstmodellene produserer, også for så vidt bildegenereringsverktøyene. Det er veldig avhengig av den prompt, eller altså den bestillingen som vi gir den. Fordi gjennom en god bestilling så kan du kan på en måte definere det vi statistisk kaller et underrom av et større rom. En del av en del kontekst da, hvor modellene på en måte skal jobbe innenfor. Og da kan den generere blending, som du sier, hvis du har satt sammen en blandet kontekst, så kan den sette sammen også det i det den genererer. Men også når det gjelder bilder, så kan du på den måten også få den til å uttrykke en slags blanding av stiler og ideer i et bilde. Men som du sier, rett igjen, den gjør jo ikke det før du har bedt om den der. Ja, og da tenker du det jo mer som har tenkt ut at det er det vi ønsker. Og det er jo på en måte vår kreative prosess og originale klarer med å være i det vi tenker at vi vil blande av to stilarter, for eksempel. Jeg tenker jo, men nå, jeg er jo også utdannet musiker, og tenker jo på så vidt innenfor dette med improvisasjon som en del av for eksempel et musikerfag innenfor jazz og for så vidt innenfor klassisk musikk som jeg utdannet. At der er det jo også på en måte at du kan ikke drive fri improvisasjon i den forstand. Du må liksom også alltid jobbe innenfor den rammen som på en måte den stilen du jobber i på en måte gir deg rammer til. Så originalitet og kreativitet jobber jo ofte innenfor rammer. Og som på en måte vi også må da alltid, som du sier, i den evalueringsprosessen gjerne, mens du improviserer så må du på en måte holde alle disse liksom tingene oppe. At du må være kreativ, men samtidig i selve den kreative prosessen ramme det inn også på direkten og på en måte gjøre en slags live kreativitet med begge disse prosessene. Og selvfølgelig er du fryktelig flink, så er det jo denne break-varianten kan du også våge deg på. Men da er du kanskje på en litt spesiell konsert, for å si det sånn. Det er bra. I statistikk så har vi en gren av statistikken som vi kaller Bayesiansk statistikk, som er ikke typisk den statistikken som man lærer på grunnkursene, men som handler mer om, den tar på en måte inn konteksten da, kan du si. Du kan ha en subjektiv kontekst som er med på å styre hvordan den informasjonen du finner blir. Og når det gjelder blending og breaking, så kan man tenke seg at det er ulike størrelser på disse kontekstene. Da. Så er du i blending, så har du en ganske strikt ramme som du beveger deg innenfor.
blending, da kan hende du utvider mer og tillater en større kontekst for å hente inn inspirasjon fra ulike områder, men som du sier, du har likevel en ramme som du kan improvisere eller sette sammen ideer innenfor. Men hvordan det vi mennesker da i stand til også å drive med breaking, hvor vi på en måte går enda lenger ut og henter, eller ja, kommer opp med ideer, og hvordan evaluerer vi disse? Jeg tror at da har vi også der en kontekst og en ramme, men den blir veldig bred, da, og vi begynner å snakke om hva det som oppleves som vakkert, harmonisk. Ja, da blir det ganske sånne vage referanserammer, men jeg tror også det en ganske viktig nøkkel til at vi som mennesker greier faktisk å vurdere nyttigheten i nyheter i selv en sånn setting, faktisk. Og det morsomt at du nevner dette med musikk, for vi også inne på det inne i artikkelen vår, noen som forsket på jazz, som viser med sånn hjerneskanning, altså de setter på sensorer på hodet og ser på hvilke hjernedeler det da som i aktivitet i ulike musikalske uttrykk, og de satt da sånne sensorer på improvisatoriske jazzmusikere og litt mer klassisk musikk, og det viser da forskjellen i hvilke hjerneområder som aktive, og det virker som om når man skal improvisere jazz, så kobler man ut en god del av kontrollmekanismene, altså de strikte rammene, og lar de store rammene, større rammene, få lov til å sette grensene. Men samtidig så må man da ha gode ferdigheter, man må ha grunnkunnskapene, grunnferdighetene, for å være i stand til å improvisere da innenfor denne rammen. Men hele tiden så det en sånn ovenfra og ned kontekstramme, eller en referanseramme som vi kaller det i statistikken, biases, som må være til stede for at vi skal greie å evaluere hva som nyttig av det nye. Altså, nå toucher jo du, men det skal vi ikke snakke om i denne podcasten, nå toucher du mitt hjemmebanefelt, som jo på en måte estetikken det skjønne, og som jo for så vidt jeg portler med for tider, som jo altså estetikkens rolle, eller estetikken som erkjennelsesvei i kristendommen. Ja. Men det blir et litt annet sitte, men du toucher jo egentlig det der at når på en måte de der litt strenge rammene brukt opp, så sitter du igjen med veldig sånne overordnet, kanskje vage begreper, men allikevel begreper som jo med alle mennesker forholder oss veldig til. Altså, med hva vi synes estetisk, hva synes vi vakkert, hva det skjønne ting vi som mennesker streber etter, og som jo da på en måte en KI ikke har noe forhold til. Nei, hvordan skulle du programmere eller lære opp en KI til, og i hvert fall per i dag så det vanskelig, hva vakkert, hva skjønt, hva harmonisk, kanskje man kunne greie, men disse store, vage fornemmelsene, kan du si da, som med å guide oss i vurderingen av det nyttige i hverdagen, der ligger vi nok langt unna i kunstig intelligens, og det også en av grunnen til at jeg mener at vi nok et godt stykke unna human level creativity og human level intelligence. Det vel også da mulig å stille det spørsmålet om at menneskelig intelligens jo så knyttet opp til oss som et slags biologisk vesen som lever i den verden som vi lever i, og dermed så på en måte en kunstig intelligens som vil leve i en silikonchip, vil, altså, den kan etterligne deler av det. Men om det meningsfullt å snakke om det som menneskelig intelligens, som selvfølgelig vi ikke gjør, vi kaller jo kunstig intelligens, men liksom hvor likt kan det bli? I den forstand, men det blir jo en av disse store diskusjonene som kanskje blir spennende å se når, hvis Jan LeCun får levert mer på den modellen vel de holder på å teste ut nå, i forhold til den som skal trene opp seg selv gjennom å kikke stort sett på film og bilder. Ja, nå har vi jo snakket en god del om kreativitet her, men når det gjelder generell intelligens, så det jo en god del andre komponenter også som flere diskuterer, altså man
man skal, som ordet sier generell, en AI skal kunne, eller kunstig intelligens skal være i stand til å håndtere både en endring i miljøet, la oss si du har trent opp en kunstig intelligens til å spille sjakk med på en 8x8 sjakkbrett, og hvis du da gir et menneske et 6x6 sjakksbrett, så vil et menneske til en viss grad kunne håndtere den situasjonen, mens en kunstig intelligens må trenes opp på en måte i en ny setting, kan du si da, som den sikkert kan greie like godt, men det viser at den spesialisert da til spesielle oppgaver, og når det gjelder å utvikle generell intelligens, så handler det også da om å lage systemer som i stand til å gjøre flere ting, og kombinere ulike inputs, altså vi kan tenke på sanseinntrykk, og skape en integrert sammensatt bilde, kan du si da. For ulike kilder, der jobbes det en god del inputsinfriens nå, og man begynner å komme et stykke på vei med å kombinere tekst og bilder, som vi har sett. Ja. Og gå derifra til å lage generelle systemer som like generelle som mennesker, det, der det også nok en god vei igjen. Vil jeg så. Har du vært inne på mange av komponentene som skal til da, altså hvis vi skal avslutte med det, har du noen tanker om hvilke komponenter, hvilke videre komponenter som må til i en fremtid for at vi skal kunne få AI-systemer som blir like gode eller bedre enn hos mennesker på et kreativt nivå? Jeg tror vi har jo snakket om denne verdensmodellen da i dag, som vi mennesker, psykologisk sett, så vi på en måte både det vi kan kalle bottom-up og top-down fungerende systemer vi har i hjernen vår. Altså, sansinntrykk, vi lærer fra sansinntrykk, så bygger vi abstraksjoner på et stadig høyere nivå. Altså, vi kategoriserer grønnsaker, gulrøtter og brokkoli inn i grønnsaker. Vi lager oss hierarkiske systemer for å forstå verden. Men så kjører vi også reversprosessering, kan vi si, på dette. De bruker dette til å predikere hva kommer vi til å se. Og vi, dette helt nødvendig for at vi skal kunne fungere i hverdagen, at vi skal kunne forutsi det meste av det som skjer rundt oss for å kunne ignorere det. Rett og slett. Slik at når det skjer noe uventet, så rettes vår oppmerksomhet mot det som var en slags prediksjonsfeil. Og dette ligger innenfor en såkalt theory of mind, altså en forståelse av hvordan sinnet fungerer, som kalles predictive coding theory. Vi driver som mennesker hele tiden og predikerer verden, og vi har flere nervebaner som går i den retningen enn, altså vi predikerer mer enn vi leser inn. Og systemer som jeg tror at skal kunstig intelligens komme noen vei imot generell kunstig intelligens, så tenker jeg at vi må i den retningen der at disse modellene greier å bygge opp og lære seg verdensmodeller, altså å kunne forutsi hva som skjer. Dette jobber vi også med nå i min gruppe her på NMBU i Bonsai-prosjektet vårt, hvor vi ser vi prøver å hente inspirasjon fra hjernen og nevrovitenskapen for å bygge en annen type kunstig intelligensalgoritmer som i større grad fungerer etter dette prinsippet da. Og i stand til å integrere kunnskap fra ulike inputskilder inn i en verdensmodell og kunne predikere da verden ut igjen. Og kunne håndtere overraskelser som at sjakkbrettet plutselig hadde bare 36 ruter i stedet for 64. Hvordan skal vi håndtere det? Overraskelser. Skal en selvkjørende bil, mange går nå og venter på disse endelige selvkjørende bilene,
hvor vi skal bare sitte og lene oss tilbake og ta en lur. Men det viser seg at det veldig vanskelig å trene opp disse modellene i en så stor grad at den kan håndtere alle slags mulige slags overraskelser som kan skje i en situasjon hvor man kjører bil. Så jeg tror slike algoritmer som følger predictive coding-skjema vil være helt nødvendig, fordi det også i stand til å forhåpentligvis kunne lære raskere, altså trenger mindre data. I dag så man fullstendig avhengig av enorme store mengder data for å kunne trene modeller. Som mennesker vi i stand til å lære veldig raskt. Igjen så henger nok dette sammen med vår evne til å ha en verdensmodell som vi tolker nye observasjoner inn i. Vi i stand til som mennesker å fungere på et nivå som har mye lavere energiforbruk enn dagens kunstig intelligens. Det bare noen få watt som surrer rundt oppe i hodet vårt. Mens de nye planene til Microsoft og OpenAI, de i stand til å tømme en amerikansk stat for strøm, har jeg hørt. Så det enorme energimengder som trengs for å trene disse modellene. Og så der så vil en mer sånn ovenfra, top-down ned type modeller som bruker en verdensmodell, tolker nye data, og kanskje basert på en annen teknologi som mer energibesparende, kunne det også føre til en mer, kan vi si, bærekraftig variant av kunstig intelligens. Så her det mange komponenter som dagens kunstig intelligens har som utfordring. Og jeg tror vi må tenke nytt, rett og slett. Da tror jeg det får bli siste ord i dagens episode. Tusen takk, Solve, for at du var med i denne episoden. Link til Helge og Solves sin artikkel ligger i bioen til denne episoden.